Stavanger, the most beautiful city in the Godværet i Stavanger har gitt seg. Det har blitt grått. Og på tirsdag da kommer det også regn. Men etter noen dager med dårlig vær så skal det bli bra igjen. Helt fram til 18. mai. 18. mai, da er det meldt en regnbyge. Jeg håper at den holder seg til 18. mai, da ikke kommer dagen i forveien. Vi ønsker om riktig god søndag, så krysser vi fingrene for at regnet ikke kommer på 17. mai, hva? Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøste. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hetenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å fødselen til.